Lørdag er det det. Det er i hvert fall i helgen at NOAH skal arrangere fakkeltog mot pels, og dit kommer det en hel masse kjendiser. Ja, det gjør det. Det er på lørdag som de arrangerer fakkeltog mot pels. Og mange kjendiser stiller tradisjon tro opp der. Kan du nevne noen navn? Ja, det er Unni Lindell, Mia Gundersen, vi har Trude Mostu, Christine Koht, så det er mange. Og mange av dem er heller ikke så redde for å si hva de mener. Se her. I helvete de dyrene lever. De lever i helvete. Nå tar de et flengende oppgjør med personen dyrevernerne peker ut som Norges pelsversting. Kronprinsesse Mette Marit. Jeg kjenner at jeg er skikkelig skuffet over Mette Marit, da, som er et forbilde og en trendsetter. Jeg kan liksom ikke tro at hun er for dyremishandling. Men Mette Marit nekter denne uken å svare på pelsbruken. Det kan jeg ikke svare på. Det er lav IQ, mangel på kunnskap, null empati med dyr. Det er liksom eneste tre forklaringene jeg kommer på, altså. Ja, det er ikke det eneste som har hisset seg opp. Du hadde et intervju med Mia Gundersen, hvor hun plutselig skiftet side. Ja, Mia gjorde det. Hun tok et oppgjør med egne holdninger for en tid tilbake, faktisk i en reportasje på God kveld Norge, hvor hun, vi var hjemme hos henne, hvor hun faktisk reivestikker da kaninpelsen sin for åpent kamera. La oss se på det. Denne? Den har jeg bestemt meg for at den skal vi gjøre. Sånn. Sånn. Det er bare til flere sånt, og den skal i bosset. Denne her er trolig fra et produksjonsland som har femdoblet så mye verre forhold enn de bildene vi har allerede sett. Det med dyrs lidelse, altså det kan vi ikke være med på. Der må vi ta stilling, mener jeg. Kunne du kjøpt deg pels nå i dag? Aldri. Jeg hadde aldri kjøpt en pels nå. Hva betyr dette kjendisengasjementet for saken? Jeg tror det betyr enormt mye, fordi de får jo mye presse på det. Og vi ser jo også internasjonalt en organisasjon som PETA bruker jo kjendiser veldig aktivt for å bekjempe da pelsbruk i verden. Mm. Dere i God kveld Norge skal dekke fakkeltoget, antar jeg? Det skal vi gjøre, det skal vi gjøre. Men også er det her hjemme da, som de har laget egne nettsider, som er kjendiser mot pels, hvor en rekke kjendiser da har skrevet under da og kommet med appeller. Så det blir en stor dekning på våre nettsider God kveld Norge på lørdag. Takk skal du ha, Fredrik. Velkommen tilbake neste torsdag.